Det er hektisk aktivitet i Gamlebanken på Lillehammer, der siste finpuss på teaterstykket Invisible Hero er i gang bare en time før forestillingen starter. Invisible Hero er en forestilling med unge dansere og skuespillere fra dansecrewet Way to Dance fra Estland og ungdom fra Hedemarken. Prosjektet er laget i samarbeid med stiftelsen Utanfor Innenfor og er en del av Ungdoms-OL sin kulturfestival Sjogfest. De unge talenta vil dere deres egne historier, drømmer og håp med publikum gjennom dans og monologer. Dette er da starten på et konsept rundt teater som vi har startet opp her, og vi ønsker det å gjøre da i den olympiske ånd med å bygge relasjoner internasjonalt, som de sier i sin etikk og så videre. Og derfor har vi hentet inn ungdom fra Estland i samarbeid med olympiske komiteen der borte, og Hedmarksungdom. Så dette er da starten på et konsept som vi vil bygge videre. Forestillingen presenteres med dans, bakgrunnsbilder og monologer, slik at publikum kan tolke forestillingen med sin egen fantasi. Jeg tror nok en del av forestillingen, du må ha noe litt fantasi i sving. Men så er det noen parter som ikke går an å misforstå. Så vi har gitt dem som vil ha litt utfordringer med å tolke ting, muligheten for det, og så er det en safe linje i botten da, som gjør at du skal kunne forstå det uansett. Hva er det du har lagt mest uttrykk i forestillingen? Nei, det er jo i all hovedsak så ligger jo, vi har laget noen bakgrunnsbilder som er veldig tydelige på hvor vi vil hen og hva vi holder på med. Og så er det noen tekster som leker litt med det her, og så er det danser som broderer rundt det. For da kan du få med hjelpeting og litt sånn forskjellig, eller du kan også ha med uten, og da blir det sånn ren kamp. Da får du noen til å slåss mot hverandre nådeløst. To av de lokale aktørene fra Hedmark, Laila og Thomas, sier at forestillingen har noe viktig å fortelle, samtidig som de begge er veldig glad for at de deltok. Vi skal få fram at noen av ungdommene i miljøet faktisk havner utenfor i skole, barneskolen, ungdomsskolen og videregående. Også sånn at vi skal prøve å ta vare på hverandre og ikke få alle til å føle seg utenfor. Har du fått noen reaksjoner på dette her? Eller? Hvordan blir det mottatt? Jeg tror det blir mottatt egentlig ganske bra. Vi hadde noen venner med oss på forestillingen i går, og de synes det var veldig fint, og de synes at det var veldig greit, det budskapet vi skal prøve å spre. Jeg synes det er spennende og veldig morsomt. Treffe nye folk og lære nye ting. Og jeg hadde egentlig veldig lyst til å gjøre mer enn å bare være ungdoms-OL-vert, så da ble jeg med på det her. Jeg synes det er viktig at de retter inn igjen de som har falt utenfor. Utanfor innenfor skal gi ungdommen tro på egen mestring og gjennom verdighet gi dem selvtillit til å mestre livet innenfor. Ja, selve navnet sier noe om verdigrunnlaget vårt. Vi vet hvor smertefullt det er å stå utenfor. Livet til ungdom handler om å være normale. Inngangsbilletten til å være innenfor er ofte at du lykkes i skole og arbeidsliv. Så er det dessverre alt for mange som ikke gjør det. Og utenforskap har forferdelige konsekvenser for den som rammes. Ofte et forferdelig urettferdig, litt uverdig liv. De blir aldri skattebetalere. Og ved siden av de menneskelige omkostningene, så vil det koste samfunnet vanvittig mye for mennesker som aldri blir skattebetalere, som kanskje til og med blir kriminelle, de blir psykiatriske pasienter, de påfører andre menneskers skade. Så utenforskap er kanskje noe av den største samfunnsbelastningen for den enkelte, men også for samfunnets totale økonomi og fremtid. Denne forestillingen, den har mye symbolikk i seg. Vår regissør har snakket med norske barnevernsbarn om utenforskap, og også hatt et ønske om å få det i et internasjonalt perspektiv. Og slik sett så var det naturlig for oss å samarbeide med ungdomsskolen. Vi har et Europa med vanvittig arbeidsløshet blant ungdom. Vi har et Estland som har en arbeidsutvandring som er dimensjonal. Befolkningen går ned. Og det å kunne samarbeide med ungdom i Estland som ikke har det så greit,
Det synes vi var et glimrende idé, og det har blitt et glimrende samarbeid mellom norsk ungdom og ungdom fra Vestland. How is it to be in Norway and take part in a play like this? It's really good. We all of us like this, and the time we have spent here is really perfect. Is it scary? No, not that scary as it was yesterday. But the performance today is a little bit harder because our scene is different. Yeah, stage. Yeah. Two levels. But I think that's not a problem. Mm-hmm. Been dancing for a long time? I dance actually for 14 years. And I started with just dancing from when I was little. My mother took me to the dance teacher. Mm-hmm. And after 10 years, I changed the club and came to the hip hop and breaking. To the way to dance. Hei, jeg heter Mansur. Kommer fra Afghanistan og 21 år. Mansur har en lang historie bak seg fra sitt tidligere hjemland, men har valgt å se det positive i situasjonen og det livet han lever i dag. Jeg prøver å fortelle det som er positivt. Jeg fokuserer ikke på det negative eller det vonde jeg har opplevd. Så jeg prøver å fortelle det som er positivt og det som jeg har klart å gjøre for at andre skal være engasjert og komme fram. Det er mest positivt for dem som kommer nå i det landet, at de skal klare seg å bli integrert og få bli en sånn person for å funke i samfunnet i dag. Føler du at en sånn forestilling setter godt fokus og gir god informasjon? Jeg synes utenfor og innenfor, de gjør en veldig bra jobb, og det er sånn gratis for alle. Og jeg synes alle måtte komme og se hva slags melding de har til folk. Mm. Fordi det som vi gjør her, eller det som utenfor og innenfor gjør her, det er veldig bra. Og de har fokusert på masse som er positivt. Og for dem som ligger utenfor, både mobbing og andre type ting som er ikke bra i samfunnet. Så vi utenfor og innenfor, de har klart å vise en sånn ferdig produkt til folk, at sånn det kan være. Bring the hype!